leser jag om salmen her, så kommer vi til salmen 45. Og i merkeholdet anden gjør meg væren vi til stegga nå, vil væren. Her er noe som du skal lære. Så leser jeg har nok hukk som etter før, men det gjør det klart for meg av nødgjom. Jeg synes at her i vers 6, salmen 45, vers 6. Tutt haseti og god æver og æver. Språte kongadømes tunns en rattur språte. Så stender tu elskar rattvise. Hvor tu? Tu viser at til god. Tutt haseti og god æver og æver. Tu elskar rattvise. Tu god elskar rattvise. Og hetast vonsko. Tui hever god, tuin god, til salva vi gleis oljen i pumtuna fela Sart du? Så tar ikke farven fram. Blått for Guds son og rett for Gud fægir. Jesus god. Men han hever en fægir, som han tar han være gjør kalla i god. Han ser fægir vært han som han kallar god. Og han også okkara god, men Jesus også okkara god. Tøy god fægir, Guds son og Gud hallig anden og atler. God, tar øyn, tru øyn er god. Lukkan er god som hver annar. Lukka avir. Og så kom vi tankar om, det stendig jo i Hebreerbrevet 8. Så fer jeg fram til Hebreerbrevet 8. Tog jeg vil skriva Hebreerbrevet 8 her point. Så fer jeg fram til det. Og her stendet det, men vi sonen, sier han, tøyn trauna og god, så han pregvar Guds sonar goddomløyka her. Det det som Paulus gjør her. Men vi sonen, sier han, fægeren. Men vi sonen, sier han altså, tøyn trauna og god, æver og æver, og en veldesbråti av rattvisi veldesbråti kongadømstøys. Tu hever elskar rattvise og heta misgjer. Tu hever god, enta tuin god, til salva vi gleisoljene og puntuna felavar. Det vil si soneren god. Jeg må sagt hver bibel til brukar. Han er en evig sannløyge, men som klarast omboaver og klarast og best lærdur og i King James bibelene, Guds Uiblåstu og varvøytu bøk. Gjør så vel.